Morgenklubben med Lovende Ko på Radio Norge presenterer topp 10-listen over bøker du ikke har lyst til å lese. Plass nummer 10. Her er mitt sexliv, Carl I. Hagen. Den har vi ikke lyst til å lese, nei. Plass nummer 9. En reise i løsmais, glade historier fra Wenches kjøkken. Tusen takk for løsmais. Nummer 8. Ting du ikke kan ha oppi rumpa, Rune Rudberg. Plass nummer 7. En kulinarisk reise på bunnpris av Øyvind Loven. Det var ikke morsomt. Plass nummer 6. IKEA-katalogen på nynorsk, Oddgeir Bruaseth. Den vil du ikke lese. Plass nummer 5. Om kviser og konger, Kjell Arne Totland. Plass nummer 4. Andre ting som lukter ræker, Kristin Smitsnåge. Nei, fy flate. Veldig ekkelt. Plass nummer 3. Alle mine menn av Siv Jensen. Jeg bør ikke ha lyst til å lese. Plass nummer 2. Mensen fra A til Å, med underteksten når tante Rød kommer på besøk, eller kjører brannbil, eller rødgrøten koker. Nei, okay. Tusen takk. Ukjent forfatter der, ja, altså. Nei, jeg tror jeg vet forfatteren. Plass nummer 1 på topp 10-listen over bøker du ikke har lyst til å lese. Plass nummer 1. Da Geir gjorde i buks... Nei, hva faen er det å finne? Av morra til Geir. Nei, den var ikke noe morsom. Da Geir gjorde i buksen. Ai. Nei, det var ikke noe gøy, Al. Nei, jeg ser... Hvem er som har finnet på den? Ikke meg. Anette Walter Numme. Er det du det? Det er ikke en rette, for hun er bare søtt og snill. Ja, det kan du se. Morgenklubben med Lovende Ko på Radio Norge presenterte topp 10-listen over bøker du ikke har lyst til å lese. Det er noen av de som hørtes litt.